Du, det var litt av et skup å få tak i filosof Eirik Høyer Leivestad til vår neste åpne dialog. Det var det. Leivestad, han nemlig forfatter av den rykende ferske boka Frykt og avsky I demokratiet. Og en mer aktuell bok skal du lete lenge etter. Og du har jo lest boka, du, Geir. Ja, jeg har lest boka. Veldig spennende og bra bok. Den tar jo primært for seg dette med relasjonen mellom den styrende eliten, altså de som sitter bak oss der sånn, og massene, altså vi folket som her ute. Og den ser jo blant annet på hvordan den relasjonen har vært preget av endrende medieteknologi. Det synes jeg litt interessant nå med sosiale medier og den teknologien vi har I dag. Og så har den også sett på dette med hva det som gjør at demokratiet tydeligvis har vært preget av kriser gjennom alle tider. Det helt uunngåelig? Ja, det et godt spørsmål. Og så mener jeg at jeg så at han siterte Spinoza. Ja, det gjør han flere steder faktisk. Spinoza som har altså sagt hvorfor støtter massene opp om tyrannen som om det var frelseren. Det synes jeg faktisk et ganske interessant spørsmål I dag også. Ja, absolutt. Dette gleder jeg meg veldig til. Denne sendingen tror jeg blir utrolig spennende. Og jeg håper virkelig at det mange, mange, mange som melder seg på dette live-webinaret. Og de siste sendingene så har vi hatt en aktiv gjeng ja. Som har vært med på chatten, og de har beriket samtalen veldig. Det veldig gøy. Ja, det gøy, og derfor en oppfordring til alle dere som ser på. Meld dere på. Bli med på webinaret torsdag 25. mars. Vi ses!